Ja, då är då har turen startat. Vi ligger här nu och väntar på att den här båten där nere, att den ska gå. Den går klockan 11 och klockan är väl 6 nu tror jag. Så vi kört hit i natt. Så ska vi vila lite nu i 4-5 timmar. Elva ran genom landet ur. Ei dør slår opp i den stille kveld. Gjennom åpningen aner du skine av eld. Og stemmer som vinden bærer fram det du tror. Dette er noe du kjenner fra. Det er dag 2. Nyss våknet. Sist vi da. Ja. Han bærer 12 kilo. Ja. Det er ikke mye. Ja. Han liker bli, sant? Der. Kommer med første fisken, jeg tror. Ja, første fisken på dagen. Er det så? Skal vi se. Og den er faktisk ganske pen. Skal vi se, skal jeg zoome her litt. Ja. Ja, vet du. Første og eneste fisken, eller ikke eneste, i hvert fall første på turen. Den var faktisk 750 gram. Og det er bra. Det er sinnssykt bra. Ja, det er bra. Tjorven. Han sitter ikke så godt, skjønner du. Å, forsiktig. Den er kilos, Martin! Den er kilos! Hæ? Få se. Den er fin altså. Den var fin! Den er faen meg fin. Petter, og kan du berette hva er det som hender? Hvert er vi nå? Ja, nå er vi oppe i Geitvassdalen. Det har gått en lang marsj. Gått ja. Hele dag. Det er litt høyere her. Litt sånn vinter fortsatt. Litt surt. Men det går bra. Ja. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains
in the sound of silence. Ja, klar. Jep. Hey! Nei! Bort. Var så liten den da? Nei, var fin den. Hæ? 3-2 då, får man säga. People writing songs that voices Det er mer å si enn det. Nå I Geitvassdalen. Endelig så begynner været å løsne. Fikk jeg akkurat en pen fisk her på tippet rundt 600 gram. Det jævlig gøy. Of silence And the people bowed and prayed To the neon god they made And the sign flashed out its warning In the words that it was forming And the sign said the words of the prophets Are written on the subway walls The tenement halls whispered Hallå! Ja, det var jävligt bra, Martin. Nu tar vi skydd. Ja, det börjar regna som fan. Som ni hör på filmen så regnar det. Faner og vimplar I vind Der elvane møtes skri opp to gi inn Nei Den sitter ganske godt ja. Den største til nå, Martin, den så pen! Hæ? Den pen den? Ja, fy faen ja. Den stor altså Martin, den så fin! Sissu, nei! Du? Sissu, nei, akta krok! Den har du fordent, Martin. Den stor, altså! Den svær. Ja. Juhu! Hæ? Hæ? Skam den som ger sig. Ja. Den var fin. Den var fin, altså. Er det sikkert et kilo, kanskje? Ja. Og sånn. Ska vi vandra? Ja. Ska vi vandra nu? Det är superfint. Ja. Det är ganska idylliskt cross-up runt oss här. Ja.